Fantastisk vær, fantastiske veier. Ble litt sporete på slutten, men det lever du med. Ja da, det ble en transportstrekke ekstra bare. Vi tok det veldig, veldig pent, og vi har rotet det bort litt for mange ganger, så vi holdt oss i spora og kruset gjennom bare. Du sa i sted på radioen at du har gitt opp NM nå. Kommer du til å la være å kjøre NM da, og bare satse Super 2000? Nei, først må vi jo kjøre Super 2000 før vi kan gjøre noe med det, så vi får se hva som blir videre, men jeg kommer til å kjøre de gjennomløpene jeg har tid til å kjøre. Kjøre for publikken også? Ja, da, det prøver jeg alltid å gjøre, og jeg tror utover dagen i dag, når ting har gått som det har gjort, så har det blitt litt ekstra sladding, og det er alltid moro. Vi gratulerer Mats Østberg og Jonas Andersson med seieren her oppe. Suveren vinner av gruppe 1. Med en litt mindre gruppe bil enn det de andre har. Men likevel, det hjelper ikke det så lenge det sitter noe mellom ratt og sett her. Andreas! Fantastisk dag! Takk. Ja, det var veldig, veldig fin dag. Det er jo veier som jeg kjenner godt, som jeg virkelig liker. Og når du i tillegg har disse forholdene som jeg har hatt i dag, så har det vært veldig bra. Det var litt sånn der kickback til de gutta som prøvde å ta deg på mountain når du hadde problemer og sånn, skulle ta deg på tider. Nå visste du at minutt foran, det er greit, liksom. Ja, nå er det greit. Nei, det er nok alltid et fordel at jeg har testet mye på de veiene her. Det har jeg ikke hatt på mountain og sånne ting. Så jeg kan vel egentlig kjøre alle veiene her uten motor, tror jeg. Ja, du har drevet 20-tren? Nei, det er ikke 20-tren, men jeg har kjørt og testet mye på veiene for 2 år siden, så jeg kan det veldig godt. Så er alt på stell nå. Bil og alt fungerer bra. Du har masse god kjøretrening fra Sverige og kommer rett hit på vinteren. Hjelper det? Ja, det hjelper veldig godt. Vi var jo i Sverige nå for 2 uker siden og kjørte VM der og fikk opp tempo litt. Så når vi kommer tilbake hit, så har vi utviklet oss enda mer, og det er morsomt å se. Hvilke løp er det du ikke får kjørt utover nå i Norge? Jeg skal kjøre Sørland, og jeg har ikke kjørt der jeg skal Høland, og kanskje heller ikke Hedmark, men
Vi får kjøre, jeg kjører i hvert fall alt det jeg rekker. Første løpet for M-sport da i Fiesta, det blir i Spania, eller det? Nei, det blir Italia, Sardinia. Det blir første løp. Og så går det kastet utover. Lykke til! Takk for det. Ja, vi gratulerer! Han var uheldig og måka snø, hadde problemer med motoren etterpå. Men fikk fyr på jern igjen og tok strekkeseier også. Anders Grøndal altså, ble nummer to i BRC-klassen. Ble nummer fire totalt. Ikke helt vant med det, Anders, å bli nummer fire totalt, selv om du er nummer to i BRC-klassen. Det er en stund siden det. Men sånn er det når man taper fire minutter, så blir man ofte bak, og de to beste i gruppen kjører veldig fort. Men nå kan du reise til Gran Canaria på neste løp, og så kan du ta Thailand, og så likevel så er du Norgesmester. Så enkelt er det nok ikke. Det er den som følger rallysporten vet hvor mye som kan skje. Det er jo folk som har mistet VM-titel 300 meter for mål med motoravari, og så vi tar ikke noe på forskudd ennå. Det er ikke veldig spennende nå utover hvis du kjører sånn rimelig greit. Nei, men nå prøvde jeg å kjøre rimelig greit i dag morges, da holdt vi på å kjøre ut. Og på slutten dag så prøvde jeg å ta litt mer, da gikk det bedre. Så vi må nå prøve å være litt mer aggressiv når vi kommer til Sørlandet og prøve å kjøre fortere. Ja, for du sa du hadde problemer med motoren og gikk ikke ordentlig sånn, så satt du strekketid i beste tid da. Ja, jeg vet ikke hva som skjedde. Vi merket det begge to at han ikke gikk som han skulle midt innpå der, så... Men han gikk bra nedi her igjen. Gratulerer! Takk. Ja, mannen leder NM, mann. Det er ingen tvil om.